Hei, i dag befinner vi oss på Ås fysioterapi- og treningssenter. Og som du kan se, jeg kledde på meg godt, for det kaldt her i Norge nå, men det sol ute i dag og ordentlig koselig. Men nå skal vi inn og ta body jam og se om vi ikke kan få rocka kroppen litt, så håper dette her blir morsomt. Det tror jeg, altså. Vi har det moro å fokusere på å ha det gøy, og bli svette og ikke så mye teknikk. Beveg en del kroppsmuskler, men ikke gjør så veldig ofte. Oh ja, vi varme. Det sikkert. Det helt herlig, altså. Herlig retromusikk. Minner om litt om et par år tilbake og ja, rett og slett kunne kose seg litt. Sensurer den der, please. Man bare tørre å slippe på alle hemmingene sine. Vi skal være så innmari korrekte og stive, og vi skal være veldig sånn hele tiden. Hvis man tør å slippe det, og bruke litt oftere og bevege seg litt, så tror jeg at det passer til det. Oh la la! Nå skal alle disse delene sammen. Nå kommer utfordringen her, så vi husker dette her. Noen av trinnene kan jo være vanskelig også. Klart det veldig vanskelig, men jeg tror de som kommer på timen og har vært her noen ganger, tenker ikke så mye på å gjøre det riktig, for de fokuserer på å ha det gøy. Men det er selvsagt veldig vanskelig første gangene, men man må ikke gi opp, som de sier tre ganger eller mer. Så jeg får kroppen til å boble og tenke litt, men samtidig så slapp av. Ha det moro og hør musikken. Kjenne kroppen. Hvem passer denne klassen for? Ja, man kan tro at det passer kun for 18-åringer, men det gjør det altså ikke. Vi har kunder fra 16 til 60 på disse timene. Og alle må finne sin stil. Og det er det som er litt morsomt, at du ser alle de forskjellige stilene. Like mange mennesker som er forskjellige stiler. Det er lov å synge! Bra! Ser vi bare ut! Du blander veldig mye forskjellige stiler i dette klassekonseptet også. Alt fra hiphop til funk, salsa, house. Litt forskjellig. Og gode 80-tallet. Reunion of the 80s. Oh, yeah! Vi bruker jo magemuskler, rumpa og hoftene, og det er en veldig forbrennende time, så man kan få ganske slank og smidig kropp av det. Yeah! Siste gang! Siste gang! Nå! Yeah. Ja!
Ja, som du har sett så var dette en klasse med masse utfordringer og masse moro, og vi har jo noen av deltakerne med oss her. Hva synes du om denne klassen? Den er veldig morsom, den er morsom å være med, og den er like artig for gammel og ung. Wow, rock on! Har du tatt denne klassen før? Det har jeg, jeg har vært med et par år, ja. Ja. Strålende. Så hva gjør, kommer det av at du tar denne klassen? Veldig fint at det er på formiddagen. Og Merete er helt suveren instruktør, synes jeg. Dans er veldig effektiv trening, tror jeg. Ja. Så det er grunnen til at jeg går her. Jeg går på mye annet, men det her er den morsomste timen. Definitivt. Hva er det favorittøvelsen din i denne her klassen? Nei, det er vanskelig å si én, for det er så mye morsomt. Alt fra salsa og til hiphop og veldig morsomt. Ja, for hun kombinerer jo veldig mye blandingsstiler av dans og bevegelse, sant? Ja, det er veldig inspirerende å ha Merete som instruktør, og du, hun får deg til å føle deg som danser selv om du ikke er det. Det er klue, dere. En instruktør som vet å få en til å føle seg vel med en selv. Føle som kvinner, jenter. Vi får lov til å bruke hofta for en selv. Ja, det gjør vi jo. Det er litt... Ja, er ikke det deilig? Deilig, altså. Ja, det er det som er deilig. Det er litt feminin. Ja. Så dere tar med dere den delen, sant, når dere er ute og, i butikken og handler matvarer? Ja. Får en litt annen holdning etterpå. Vi gjør ikke annet enn å vrikke på rumpa. Jeg har lært at du får lov til det nå. Jeg har danset i mange år, men så begynte jeg å jobbe her som daglig leder for 5,5 år siden. Og så tok jeg kurs i Body Jam og elsker å gjøre det. Og dans har jo mange aspekter til seg, man bruker jo andre kroppsdeler man kanskje ikke gjør i annen type trening. Dette er å anbefale. Ja. Det er jeg helt enig i, det her er virkelig å anbefale. Og om du så tidligere hvordan hun bevegde hoftene, kan alle komme til å risikere å kunne bevege hoftene sine like bra som du gjør? Alle kan bevege hoftene sine, og de får hjemmelekse hver time, stort sett, og gå hjem foran speilet, eller hjem til de er sammen med, og vise hva de har lært. Så når du kommer tilbake neste gang, så har de ganske bra hoftebevegelser. Da har vi gjort Body Jam-klasse, og det var en klasse som var artig, spennende. Jeg synes det var en veldig, veldig morsom klasse, og jeg håper at noen av dere også føler inspirert til å ta en sånn klasse. Vet den kan virke litt utfordrende, men den er jo så utrolig morsom med den musikken og stilen. Og du hørte jo når hun pratet, iblant så får du litt 80-tall, du får litt salsa. Og du virkelig får trent kroppen, du svetter godt og har det virkelig morsomt, så ta sjansen, det ville jeg gjort altså. Herlig.